I denne videoen her skal vi se på to begrep som er knyttet til dette med funksjoner. Og da skal vi begynne med definisjonsmengde. Så hva mener vi med definisjonsmengden til en funksjon? Vel, det vi mener da er at definisjonsmengden til en funksjon, det er de tallene som det går an å putte inn i funksjonen. Og det kan ved første øyekast virke litt rart, fordi for veldig mange funksjoner så er definisjonsmengden rett og slett bare alle tall. For eksempel hvis vi ser på en funksjon f som har funksjonsuttrykket x pluss 2, for eksempel. En forholdsvis enkel funksjon. Da vil definisjonsmengden til denne funksjonen, det vil bare være alle tall. For det er ingen tall som det er problematisk å putte inn her, fordi alle tall går an å legge til 2 del. Så definisjonsmengden til f da, hvis vi skal skrive opp den, da skriver vi det som d, og så en liten f ved siden av. D står da for definisjonsmengde, og så er det den lille f-en siden vi snakker om en funksjon som heter f. Da kan vi si at definisjonsmengden, det er lik en litt sånn rar r. Og det denne litt rare r-en betyr, det er bare alle tall. Så definisjonsmengden til denne funksjonen f er altså bare lik alle tall, for det er ingen tall som det er problematisk å putte inn her. Men for noen funksjoner så er det noen tall som vil skape litt problemer. Hvis vi for eksempel ser på en funksjon g, som er definert ved 1 delt på x. Vel, for de aller fleste tall så er denne funksjonen her helt uproblematisk. Hvis vi putter inn 2 for eksempel, så får vi ut 1 delt på 2. Hvis vi putter inn 10, så får vi ut 1 delt på 10. Hvis vi putter inn minus 5, får vi ut 1 delt på minus 5, og så videre. Men det er ett tall som skaper problemer, og det er 0. For 1 delt på 0, det går det sånn å regne ut hva blir. Så derfor vil definisjonsmengden til denne funksjonen g, det vil være alle tall bortsett fra 0. Og hvordan kan vi skrive opp det? Jo, d av g da, altså definisjonsmengden til g, det vil da være alle tall, men så må vi ta vekk 0, og det kan vi gjøre ved å skrive en skråstrek sånn som det, og så 0 inn i noen sånne krøll og parenteser. Det denne notasjonen her betyr, det er alle tall bortsett fra 0. Så definisjonsmengden til g er altså alle tall bortsett fra 0, så den er litt annerledes enn bare alle tall. En annen måte vi kunne skrevet opp dette på, ved at vi kunne skrevet at g av x var lik 1 delt på x, og så kunne vi skrevet ved siden av at x ikke kunne være lik 0. Det betyr det samme. Ok, et siste eksempel på definisjonsmengde her. Hvis vi kaller en funksjon for h, og så lar vi funksjonen da være gitt ved at det som kommer ut, det er kvadratroten av det vi putter inn. Så h av x er lik kvadratroten av x. Og for mange tall så er dette helt uproblematisk. H av 1 er lik 1, h av 4 er lik 2, h av 0 er lik 0. Men kvadratroten til negative tall går det ikke an å regne ut. Så denne funksjonen her, den er kun definert for tall fra 0 og oppover, så det går ikke an å putte inn noe negativt. Og da kan vi skrive opp det på følgende måte, at definisjonsmengden til h, den er gitt ved intervallet som starter i 0, og så bare fortsetter. Så det er alle tall fra og med 0 og oppover. Det er definisjonsmengden. Eventuelt så kunne jeg skrevet opp dette sånn at x var nødt til å være større enn eller lik 0. Det er en annen måte å skrive opp denne definisjonsmengden på. Så definisjonsmengden h er altså alle tall fra og med 0 og oppover. Ok, så dette er eksempler da på definisjonsmengder som er definert rett og slett bare ut ifra. Vi kan ikke ha med 0 her, for da går det ikke an å regne ut g. Vi kan ikke ha med negative tall her, for da går det ikke an å regne ut h. Vi kan også få situasjoner der dette med definisjonsmengde kommer på grunn av at den funksjonen vi ser på er en modell for et eller annet. Her for eksempel har vi at høyden til en ball som blir sparket,
Den gitt ved en funksjon h av t, og der funksjonsuttrykket 10 t minus 5 t i annen. Og denne variabelen t da, den står for antall sekund siden ballen ble sparket. Ok, men da kan vi jo med en gang si at for t som mindre enn 0, så gir ikke dette så mye mening. Altså modellen vil antageligvis ikke fungere før ballen har blitt sparket. Og samtidig så vil modellen også slutte å gjelde i det ballen lander igjen. Og i det tilfellet her så vil det skje etter 2 sekunder. Og av den grunnen så sier vi at definisjonsmengden til H, den fungerer bare når T er et eller annet sted i intervallet som starter ved 0 og slutter ved 2. Og det er da rett og slett fordi at det er dette tidsrommet der ballen faktisk befinner seg i lufta, og det er kun da modellen fungerer. Dette kunne jeg også eventuelt ha skrevet opp bak her, som at variabelen T er nødt til å være inkludert i intervallet 0-2. Eller jeg kunne også ha skrevet opp som at T er nødt til å være mellom 0 og 2 på den måten her. Det er litt forskjellige måter å skrive opp definisjonsmengden på. Så her går det sånn rent matematisk, så er det null problem å putte inn andre tall enn de mellom 0 og 2. Men når vi da bruker H som en modell for høyden til en ball, så fungerer det kun når T er mellom 0 og 2. Og derfor har vi da denne definisjonsmengden her. Så det var definisjonsmengde. Det andre begrepet vi skal kikke på, det er verdimengde. Og verdimengden til en funksjon, det er de tallene det går an å få ut av funksjonen. Så definisjonsmengden var altså de tallene du går an å putte inn, verdimengden er de tallene du går an å få ut. Så igjen, for mange funksjoner så er verdimengden bare alle tall. For eksempel hvis vi ser på den samme som vi så på i sted, f av x er lik x pluss 2. Så lenge man putter inn riktig variabel her, så kan man få ut hvilket tall man vil. Så verdimengden til f, som vi gjerne skriver som v liten f, den er igjen bare alle tall. Alle tall går an å få ut ved å putte inn den riktige x-en her. Men det vil ikke alltid være sånn. For eksempel hvis vi ser på funksjonen g av x er lik x i annen pluss 4. Hva vil verdimengden være her? Vel, hvis vi ser på dette x i annen leddet, så er det jo sånn at hvis vi tar et negativt tall og opphører det i annen, så får vi ut et positivt tall. Så x i annen, den vil aldri være negativ. Vi kan få den til å bli 0 hvis vi putter inn x lik 0, men det er da den absolutt minste verdien x i annen kan ha. Så hvis vi da skal ta x i annen pluss 4, og x i annen ikke kan være mindre enn 0, så betyr jo det at x i annen pluss 4 ikke kan være mindre enn 4. Så det er umulig å få ut et tall som er mindre enn 4. Fra denne funksjonen her. Og dermed blir verdimengden alle tallene fra og med 4 og oppover. Det går ikke an, uansett hva vi putter inn, å få ut noe som er mindre enn 4. Og dermed blir verdimengden dette, altså ikke alle tall som finnes, bare tallene fra og med 4 og oppover. Et eksempel til. Hvis h av x er gitt ved 2 opphøyd i x, hva kan vi da få ut av den? Vel, hvis vi putter inn et eller annet positivt tall her, så blir det jo, hvis vi putter inn for eksempel 3 da, hva vil vi få ut da? Vel, da vil vi få ut 2 opphøyd i 3, som er det samme som 8, så et eller annet positivt. Ok, hvis vi putter inn h lik minus 2, da putter inn noe negativt, hva får vi ut da? Vel, da får vi 2 opphøyd i minus 2, men det er jo det samme som 1 delt på 2 opphøyd i 2, altså en fjerdedel, som også er et positivt tall. Så selv om vi putter inn, hvis vi putter inn noe positivt, så får vi ut noe positivt. Hvis vi putter inn noe negativt, så får vi ut noe positivt. Uansett hvilket tall vi putter inn for x, så vil det vi får ut være et positivt tall. Så det går ikke an å få h til å bli et eller annet negativt, det går heller ikke an å få det til å bli 0. Uansett hva vi putter inn for x. Så dermed er verdimengden til h, den er gitt ved alle tall som er
større enn 0. Altså intervallet som begynner i 0, men ikke tar med 0, og så da tar med alle tall som er større enn 0. Så dette er verdimengden til H. Igjen, så kan dette med verdimengde kan også oppstå i forbindelse med modeller. Hvis vi for eksempel ser på den funksjonen her, som da angir høyden til denne ballen. Hvis vi ser på definisjonsmengden, så ser vi at vi kun er interessert i verdier for t som er mellom 0 og 2. Når t er lik 0, så er h lik 0, for det er i det øyeblikket ballen blir sparket. Når t er lik 2, så vil h også være 0, for det er det øyeblikket ballen lander 1. Midt i mellom der, så vil jo ballen da være på sitt høyeste, altså etter ett sekund. Så hva vil h være etter ett sekund, hvis vi putter inn t lik 1? Da får vi 10 ganger 1 minus 5 ganger 1 i annen. Og det blir jo bare 10 minus 5, som er 5. Så vi ser at ballen vil aldri være mer enn 5 meter da, høyt oppe. Så dermed vil verdimengden til h, den vil være intervallet fra og med 0 til og med 5. For det er de eneste høydene som vi får ut av denne funksjonen, når vi da bruker den definisjonsmengden vi har her. Ok, da har vi vært igjennom hva en verdimengde er og hva en definisjonsmengde er. Så nå skal du få prøve det, for å se om du har skjønt disse to begrepene, ved å svare på, eller ved å skrive opp definisjonsmengden og verdimengden til de to funksjonene her. Den ene funksjonen er f av x lik roten av x minus 2. Den andre funksjonen er g av x lik 9 minus x i annen. Så skriv ned definisjonsmengden og verdimengden til disse to funksjonene, og så kan du klikke på det etterpå for å sjekke om du har gjort det riktig.